Og når dette vår tredje stasjon, så det jo en forunderlig ting å tenke på. Vi vet ikke hvilket nummer den har vært i stasjoner i middelalderen, men at det har vært en stasjon for pilgrimene, det vi helt sikre på. Og samtidig så det en deilig påminnelse om at Trondheim ble ikke bygget i går. Tenk så komplisert, herlig komplisert. En stavkirke forsvunnet, en stenkirke blitt tilrettelagt for en ordenskirke, og så ved reformasjonen dette blitt et borgerhus, og så ble det byens rådhus, og så ble det bibliotek, og nå det den som den verdige gamle av det nye biblioteket. Og så må jeg ta med en bit av den moderne historien. Dette var jo rådhuskjelleren, det et begrep vi kjenner fra Sygereien, for det var jo en trapp opp på utsiden til rådsalen som ligger over her. Dette var fuktig og mørkt nede her, og det var byens fengsel i lang tid. For å begynne bakerskøtt å si, dere har hørt navnet Jess Borsen. Han har sittet her, men før han så satt det en som het Hans Nilsen Hauge. Han ble arrestert i Melhus, og først da satt i husarrest i prestegården i Melhus, ikke ved Melhus kirke fremdeles i dag, den herlig bevarte prestegårdslånen. Der. Og så ble han, det var om vinter, det var nærmere jul, og så ble han på slede ført inn til rådhuskjellen. Her satt han julenatt et år, og nå husker jeg ikke akkurat, men ser dere i våre lutherske venners salmebok, så vil dere finne en julesalme av Hans Nilsen Hauge som skrevet her. Men tilbake til Olav. Vi skal se at evangeliet for Olavsdagen fra Matteus, det lyder som følger. På den tid sa Jesus til sine disipler, den som vil slutte seg til meg, han må gi avkall på sitt eget, ta opp sitt kors og følge meg. For den som søker å frelse sitt liv, han skal miste det, mens den som setter livet til for min skyld, han skal finne det igjen. Hva gavn har vel et menneske av å vinne hele verden, dersom prisen hans eget liv? Underveis, i dag og videre i livet, sammen med den hellige Olav, la oss be til Herren vår Gud om kraft til alltid å ha Kristus som vårt mål. Be for oss, hellige Olav, Norges Herre.